Hei, jeg heter Sondre Mikkola. Ja, jeg heter Torstein Eliassen, og jeg kommer fra Havisøen. Hei, jeg heter Adrian Solberg Hågensen. Jeg er elev på Alta ungdomsskole, og jeg er også elev på Alta gård. Jeg heter Hanna Marie. Hallo, jeg heter Nikolas. Jeg heter Johanne. De er helt greie, spør du meg. Du har en plass å være hvis du kjeder deg. Ja, jeg synes de er gøy. Jeg synes de er greie, sånn. Huset kom inn. Jeg vet ikke egentlig. Helt greit. Altså, huset er jo, det er jo et kjempetilbud, synes jeg da. Det er jo, jeg er veldig fornøyd med det tilbudet huset har. Så folkene er sånn spesielle. De er jo åpne og ærlige og rett på sak. Det er jo noe, uansett om man er interessert i politikk eller media eller teater og dans liksom. De suger. Det er ikke noe tilbud. Det burde være mer ekstremsporttilbud her i Alta for ungdom. Vanske spørsmål. Jeg tror ikke jeg vet. For å bedre seg, jeg kan jo ikke alt mulig om tilbud i Alta, så det er litt vanskelig å si. Det er jo mobbinga og forbud mot røyking. Jeg liker meg her, og det er ikke så mye kriminalitet. Jeg har tenkt at jeg skal flytte til Oslo, eller sted å studere og sånn, og så skal jeg flytte tilbake til Finnmark når jeg blir gammel. Jeg vil bo i Finnmark når jeg blir eldre, fordi at det er fin natur, du kan være fri, du er ikke sånn i byen at du bor tatt i tatt med naboen din. Det er litt vanskelig å si, egentlig. Men jeg håper på det i alle fall. Jeg tror ikke. Fordi at jeg er egentlig sånn, jeg er ikke så veldig hard med kulda. Selvfølgelig. Jeg kommer til å bo i Alta hele mitt liv. Jeg kommer til å flytte neste år.